Okay, we'll try that once more. Hello, everyone. Good morning. Morning. There we go. Okay, today is all about you. It's about what you can be and what you have inside of you. Nå kom jeg nettopp fra et skolebesøk her i Davos. Veldig fint å være med i samfunnet, lokalsamfunnet her i Davos og snakke med elever. Det var Learn Money, som en av de idégruppene som kommer ut av Young Global Leaders, som hadde klart å få tak i Mohammed Yunus, fredsprisvinneren fra 2006. Og i fjor hadde vi jo med oss Desmond Tutu, den tidligere erkebiskopen fra Sør-Afrika, på samme skolen, så de begynner å bli godt vant der borte med å få forelesninger fra fredsprisvinnere. Men i dag så handlet dette om sosiale selskaper, bedrifter, hvordan elevene også kan være med på å se et problem og skape en bedrift som hjelper til å løse det problemet. Og nå skal vi videre inn i kongresssenteret, og jeg skal ha møter hvor vi skal snakke mer om de forskjellige initiativene til Young Global Leaders. I går så var jeg blant annet med på en verdisesjon, hvor vi diskuterte både hvilke verdier som finnes i samfunnet, hvilke vi bør styrke, og hvilke konsekvenser de har for næringslivet, og hvilke konsekvenser de bør ha for næringslivet. Og det var jo kjempespennende, for der var det også mange næringslivsledere som sa mye om hvordan de kunne bidra i forhold til å ha verdibasert ledelse og gjøre noe bra for sine ansatte, kunder, men også for samfunnet mer generelt sett, utenfor sin egen bedrift. Så nå ser jeg frem til å fortsette her i dag, inne i kongresssenteret på dag 4.